Hey. Dokker da skal hei, vi tenkte vi skulle si noe om Super Selma. Fordi at nå det veldig mange som poster del og lik og ting og tang for å gi penger til kreftsyke barn og sånn. Det jo flott, men vi har valgt å støtte Super Selma. For de gir lysglimt til kreftsyke barn. De gir små gaver og tar de med på gøye ting. Finn på litt artige ting som gjør at de rett og slett har det litt gøy når de først syke. Og da synes vi en fin organisasjon. Så ja, Ole Petter syklet jo for Super Selma i fjor. Og nå i Birken? År. Yes, Birken faktisk. 8,6 mil. Gjennomførte. Ja. Og vi begge skal gjøre det nå i år. Så så jeg håper så mange, mange som mulig kan gå inn på Super Selma på Facebook blant annet. Og støtte så godt de kan. Det gjør vi, og vi synes det veldig viktig å være med i et lite lysglimt til kreftsyke barn under behandling. Ja. Så vi håper så mange som mulig kan dele denne lille videoen, så kanskje Super Selma får noen ekstra kroner der. Du finner som Team Super Selma på Facebook, og der ligger absolutt all informasjon om hvor du kan vipse, eller eventuelt kontonummer, og hvordan du kan hjelpe og støtte og ja, bidra rett og slett. Vi vil også legge ut en link til siden deres under videoen. Ja. Kjempefint. Ha en fortsatt fin søndag. Ha det bra. Hei då. Støtt Super Selma.